Ja, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til La oss spille Game Development Tycoon med meg, Anders Bærdal og Bjarne Breidal. Og sist episode så hadde vi akkurat konstruert spillet Smirnoffs Revenge, hadde vi ikke det, Bjarne? Jo, det kommer til å bli en topp hit, det der. Ja, vi har hypen oppe, vi har tatt New Topic, New Combo, Great Combo, Trend Match og Good Management. Og to nye rekorder. Dette her tror jeg kan bli en kjempesuksess. Eller hva tror du? Jeg tror vi kommer til å råte mange bønner nå. Ja, du kan så si vi har allerede 31 millioner da. Det er ikke nok. Det er ikke det? Nei. Så da får vi se om grådigheten til Bjarne Breidal kommer til å være en vital brikke i vår suksess fremover da. Så da tror jeg vi rett og slett slipper det ut. Og så har noen fått lønnspålegg, ja. Og så kan vi forske på mer ting, men nei, den er... Ja, da har vi fått reviewsene. Oi, oi, den så, jeg så en 10'er. En 8'er, ja, men det er jo godkjent da. Kanskje vi får 10 på de andre? En 8'er, ja, det er god det også. Da blir det vel en 8 nå, altså en 7? Nei, en 8, det, husk at dette er veldig bra score. Det er veldig... Ja da, det er godt spill. Godt spill. Ja, men vi har jo fått 10'er før da. Det har vi, men vi kan, alle spillene kan ikke bli en 10'er, vet du. Det er nesten bare urealistisk, Bjarne. Men du kan ikke være så grådig, Bjarne. Det, sånn går det bare ikke. Da får du nesten gå i skammekroken en liten periode. Så har du noen forslag til hva vi skal lage neste gang, da? Nei, jeg husker ikke helt hva type sjanger vi hadde, da. Men vi skal nå lage et spill. Ja, det er vel ikke så mye annet vi kan lage. If du... Pardon my French. Vi lager et sportspill nå, kanskje. De pleier å være populære. Ja, men jeg synes kanskje vi burde... Vi har jo forsket på veldig mange forskjellige kategorier, og da burde vi kanskje bruke dem, da. Vi får jo bonuser når vi bruker nye kategorier, så... Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Og nå har Nintendo 64 kommet ut på markedet, og hva synes du om det, Bjarne? Da kan vi kanskje lage et spill der, da. Ja, men det koster så mye. Tror du ikke det? Jo, det gjør det. Jo, det gjør sikkert det, da. Men jeg synes at vi nesten burde planlegge å lage en ny engine snart, da. Så da burde vi kanskje... Ja, Large Games, Det kan være greit. Det er greit å ha på samvittigheten, er det ikke det, Bjarne? Jo da. Jo, det er veldig greit å ha på samvittigheten. Det er jo ikke sånn at vi kan jo kanskje få en kontrakt med å lage store spill, da. Det kan vi gjøre og få flere fans. Da får vi jo penger. Litt, i hvert fall. Ja, vi får ikke så mye, men da får vi flere fans, da. Og det, du må bruke penger for å tjene penger. Er det ikke en vis mann som sa det, Bjarne? Jo da. Jo, jo. Har du noen nye vitser til oss, da? Det var jo veldig slaget siste episode. Ja, nå er det kanskje på tide med fotballvitser. Åh, ja, men de er jo alltid gode. Det var en mann som snakket med en annen mann. Sa han, min kone sa at jeg måtte velge mellom henne og fotball. Da svarte han den andre, det var jo da kjipt. Svarte han først igjen, ja. Ja, jeg savner jo litt. Åh, for en tullball. Ja, da kan ikke hun ha vært en særlig pen dame å se på. Ja, men det er jo fotball som er viktig. Ja, å se på svette menn løper ut i 90 minutter, eller en svett dame i senga i 90 minutter. Jeg vet ikke hva... Jeg tror jeg vet hva jeg hadde valgt. Fotball? Nei, jeg tror kanskje... Eller det kommer kanskje litt an på dama, da. Hvis hun hadde sett ut som en av de i pondus, så hadde nok jeg sagt pent nei, takk. Ja, for de blir svette. Ja, de... hva er de heter for noe? Uglebjørn og masse sånt der. Svetlana, nei, uffa meg. Gneldre Grete. Gneldre Grete. Ja, han er en rar person, han der... Øvelig, er det ikke det han heter? Jo da. Ja. Jo. Jeg lurer på hva type dame han liker. Ja, det tror jeg vi alle hadde. Åja, da sa du, nå kan vi lage store spill på, til og med på datamaskinen. De vil ha et hackespill, så da burde vi kanskje forske på det da. Skal vi gjøre det, Bjarne? Ja, vi kan jo prøve da. Men hacke? Hackespill. Kan vi lage hacken til UA? Nei, USA. Hacken til Pentagon. Ja, men hva skal det være? Simulation eller action eller... Ja, det blir vel simulation, det. Ja, hacking simulation game. Det har jo ikke blitt gjort før, som jeg kan tenke på, så skal vi prøve oss på det, da. Ja, vi kan jo prøve det, i hvert fall. Ja, da har vi gjort det, og så finner vi publishing deal. Og da var det hacking... Nei, de vil ha hacking adventure game, så ja, vi kan... Ja, da blir det hacking adventure, da. Ja, da blir det det, og vi må få en score på 6, da, så dette her kan bli litt skummelt. Ja, det blir lett.
Du tror det? Ja, ja, ja. Ja, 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 men da får vi prøve da. Om... Ikke mange av våre som har gått under 6. Nei, men det har vært noen da, og vi får en bot på nesten 1 million hvis vi ikke greier det. Ja, vi klarer det fint. Men hva vil du at det skal hete da, Bjarne? Det må vel nesten være Hack Into et eller annet. Med Adventure Game, ja, hva med... Hacken and... Vacking? Hacken Vacking. Ja, Hacken... Nei, Hacking... Nei, Hacking... En... Vacking. Ja. Det kan jo bli bra. Ja, det kan jo bli kjempekoselig. Og 3D-grafikk er jo et must nå. Ja, i hvert fall på Adventure, synes jeg i hvert fall det. Ja, jeg trodde vi skulle selge flere units. Det endte bare med 300 000 og 4 millioner. Men det er jo ikke dårlig det da, Bjarne. Ja, men ikke bra heller. Jo. Men jeg hadde nå egentlig trodd vi skulle få mer, for det var jo et ganske bra spill. Det vil nå jeg synes i hvert fall. Men et Adventure Game, da tror jeg ikke motoren var så veldig viktig allikevel. Nei, men vi må ta opp storyen. Storyen, hvor viktig da? Ta den på topp. Topp, og så litt mindre på gameplay da, kanskje? Ja. Ja, men da gjør vi sånn. Og det var egentlig det da. Og da er det, han er Mario Stonefeather, han fikk mye å gjøre. 83 allerede. Ja, men da får vi få litt mindre på de neste da. Ja, vi får nesten tro det da. Men da ser du at det allerede blir å hype seg litt opp. Folk vil glede seg virkelig til å se det neste... toppspillet fra Big B Entertainment. Hvem gjør ikke det? Ja, jeg vet at jeg hadde gjort det hvis jeg kunne spilt sånne legendariske hits som Bjarne og Billy på nye eventyr. Og Billy reiser hjem. Billy reiser hjem, ja. Det var et skikkelig koselig spill. Men ja, da får vi bare sette den ned da, altså litt mindre her. Eller vil du si deg enig i det, Bjarne? Ja, ør litt mindre på design, kanskje. Litt sånn ja, her da. Men da må han der Stormfeather, han må nesten få noe annet å gjøre, så da setter vi kanskje mer i en stil der. Da blir det litt mye, så da må vi kanskje sette han der da. Men han hadde ikke så mye design, så kanskje vi burde sette Bjarne Breidal, holdt jeg på å si Darwin Breidal der. Sånn, ja. Men, det blir bra. Ja, det tror jeg skal bli bra. Store spillet tar litt mer påkjenning på våre ansatte. Så det blir kanskje litt vanskeligere å få good management, men jeg håper jo på at vi får det. Jeg liker å være en god sjef. Vi får kjøpe mer kaffe til da. Ja. Super Nintendo har nå offisielt blitt tatt av markedet, så nå kan ikke vi spille Poké Rocket lenger på. Så det er jo litt dumt. Det er rart vi ikke lagde det spillet. Ja, det er veldig rart det. Ja. Ja, men sånn kan det nå gå. Hva sier du om world design? Er det viktig? Den er viktig. Da har du et sounden som ikke var så viktig da. Stemmer det. Men grafikken, den er viktig? Ja. Ja, ja, ja. Men nå ser du at det her blir mye å gjøre, så sounden må kanskje du få. Og så, ja, det virker som de blir overarbeidet uansett. Da grafikken på Dawn of Enreed, og ja, da... Det gikk ikke så bra det, men ja, ja, da får vi bare gjøre det, da får ikke vi good management allikevel. Men vi får jo utrolig mye design points da, og research points, det er jo kjempekoselig. Det er kjempekoselig. Ja. Så her ser du, det floser over av poeng, og det er noen som trenger en ferie allerede. Du har ikke en ferievits eller noe sånt da, Bjarne? Nei, men jeg har en ny fotballvits her. Ja, men da synes jeg du skal kjøre på. Har du hørt at posten trakk tilbake det nye frimerket med Kjetil Rekdal? Nei, det har jeg ikke hørt om. Folk visste ikke hva side de skulle spytte på. Åh! Den var litt slemmen, ja, ja. Men vet du hva toppen av paranoia er? Nei, det vet jeg ikke. Være på lynkamp og tro at det er noen som står bak deg. Åh! 20 000 tomme seter, jubler for lyn hver søndag. Men i dag blir det mas og alt for mye støy. Bråk, kanskje, ja. Ja, noe sånn. Men 20 000 tomme seter jubler for lyn hver søndag, og det gjør det vel kanskje fortsatt? Nei, det er vel ikke så mange vi har plass til nå, da. Nei, det er kanskje ikke det, men... Ja, det er jo lov å håpe, da. Ja, det er jo det. Det er jo det. Så da venter vi bare på at boden vår skal bli ferdig. Det er kanskje litt dumt å markedsføre et spill som ikke vi tjener alt på, men
Det betyr jo kanskje mer salg da. Ja, og så får vi flere fans, så får vi flere fans. Får vi flere fans, så får vi flere... Vi får håpe bare at spillet blir en kjempehit da. At det kanskje blir en 10-er både her og både der. Det vekter noe litt nå. Ja, ja. Skal vi se, vi kom på 72, så vi har gått opp et par plasser, og da tror jeg... Oi! Noen har stjålet kreditkortet vårt, og de har brukt $222,000. De skal dø! Jeg tror ikke vi kommer til å finne dem igjen, for å si det sånn. Det var jo utrolig trist da. Hvem er det som har vært så dårlig med kreditkortet? Ja, det vet jeg ikke, men jeg får håpe det ikke er oss da. Ja, ja. Vi fikk i hvert fall én nye rekorder på level ups. Og da blir det vel lønnspålegg på deg også? Ja da, lønnspålegg. Griske jævel. Griske jævel, ja. Og da er det vel egentlig bare å begynne å forske litt på enkelte ting som jeg har lyst på, som for eksempel videoplayback, eller nei, reachback story, det hadde vært koselig. Nå får vi håpe, oi, oi, nei, nei, nei. Vi fikk en 6-er. Jeg OK til nå. Får håpe vi får en 7-er da. Oi, ja. Her lukter det 5. Come on, Game Hero. Ja, vi fikk en 6-er da. Vi må få en 6-er, jeg veldig gjerne en 7-er. Ja da, vi greide det. Og du som sa det skulle bli lett, ja det... Ja, det gikk jo lett det. Nei, det var så vidt vi klarte det. Advanced, ja, og så tar vi... Hva var det het for noe? Det var soundtrack, det hadde vært koselig. Og da kan du få trene en gang til med for eksempel litt speed, og det kan du også få lov til, Darwin. Du kan også få litt mer speed. Og da... Det er bedre med det enn andre ting. Ja. Så da ser du at hun går litt opp, og han går litt opp. Så ja, da er de fornøyde, og vi har allerede solgt 1 000 000. Helt oppstemning. Vi tjener fint lite på det da, men vi holder oss flotende, og vi tjener et par fans. Ikke så mange da, for spillet ble ikke så bra, men litt er bedre enn ingenting. Vil du ikke si deg enig i det, Bjarne? Ja, ja, men det er jo et hackespill, så det har jo ikke akkurat vært store markedet for det. Det har jo ikke det, men vi har solgt 1,7 millioner units av det da. Ja. Nå begynner vi å nærme oss 200 000 fans, folkens, så det synes jeg i hvert fall er veldig koselig. Hva synes du, Bjarne? Har du lyst til å lage ditt eget spill, eller finne en ny publishing deal? Vi lager... ta en ny publishing. Ja. Skal vi se... de vil ha det på Master Wii, men det vil ikke vi. skal vi se... Nintendo-spill, ja. Minimum score på 4, ja det burde vi, men det er på Master Wii. De vil ha et sykehusspill. På unge audience. Har du lyst til å prøve deg på det? Det kan vi prøve oss på. Et dataspill da, kanskje, blir det. Ja, det er populært. Å nei, vi har ikke forsket på sykehuset enda. Vi har heller ikke det, vi har heller ikke comedy. Derfor vi lager vårt eget da. Ellers så kan vi ta fantasy på Capcom, men det vil koste oss fryktelig mye da. Og det vil ha 8 med 1,6 millioner. Ikke vidt å ta sjansen på det. Nei, da får vi lage vårt eget spill da. Det er vel et new game, og det blir vel medium? Ja. Og hva har du lyst til å lage nå? Da tar vi en business. Business simulator da? Jep. Simulation, og det vil du ha på PC-en? Ja, hvorfor ikke? Ja, det er ikke noe koselig å ha det på en PlayStation, for å si det sånn. Hva skal det hete da? Business med Billy Business. Ja, Billy Bus Ines. Det er sånn man staver business. Yep. Det står jo der også. Ja, så jeg trengte ikke å vite hvordan man stavde det. Og E for Everyone, Billy Business, Crack... Nei. Jeg hadde tenkt å si Crack Edition. Men ja, har du et 4-bokstavsord vi kan legge til? Geir. Billy Business Geir. Det funker ikke. Billy... Big Billy Business, eller Billy Business Big. Big Billy. Big Billy Business. Ja, BBB, Triple B. Var det ikke det du ville at vi skulle hete? Triple B Entertainment eller noe sånt. BBB. BBBBB. Ja, ja, og 3D-grafikk, det er topp stemning, synes jeg i hvert fall er. Og da tenker jeg meg at etter denne her, så at vi kanskje lager oss en ny game engine. Det hadde vært koselig. Det kan godt hende. Tar vi opp på engine og gameplay. Du vil... Nei, nesten en gym på topp. Ja vel, og så gameplay, og så ikke noe story quest da. Nei. Nei. Skal vi se, kanskje vi skal ha Crystal på det i stedet, så sparer vi hun, han Markus.
Sånn, og så Darwin på, da kan vi kanskje engine, da kan vi kanskje bruke deg i stedet. Og gameplay, så har vi deg, og det tror jeg skal funke bra. Ja, men da hopper vi videre til del 2 da. Og så kan vi kanskje begynne å markedsføre det litt med litt sånn magasin og demo. Nei, vi starter med magasin vi. 50.000. Så da vet jeg at Big Billy Business, det kommer snart da. Og så på neste del så kan vi kanskje legge ut en demo til det. Det kan bli fint. Det hadde vært toppstending hvis du spør meg. Da ser det ut som to personer trenger ferie igjen. Da har vi fullt på level design og AI. Ja vel, så ja, det kan jeg egentlig tenke meg. Men da er vel ikke dialogene så viktig da. Det er ikke viktig. Donovan Reed er der. Marcus Stonefeather, du får vel ta deg av dialogene du kanskje med 10%. Og Crystal Lynch, du kan kose deg der. Og Darwin Breidal har level design, det ser veldig bra ut. Og da hopper vi videre da. Og da kan de få magasin og demo, så dette blir koselig. Veldig koselig. Vi er allerede nesten på 50 i hype, så dette her gleder folk seg virkelig til. Det blir koselig. Ja, nå kan de kanskje det lage spillbusiness. Sega skal komme ut på The Dreamcast is a dream come true. This console is the most advanced gaming console in history. Men det er ikke så vanskelig egentlig å slå denne råden. Nei, det er jo ikke det. Men det er fortsatt et gjennombrudd da, det vil jeg påpeke at koselig det. Men jeg tror ikke det ble den største suksessen i verden, for Sega er jo ute av business nå. Det er jo bare Microsoft, Sony og Nintendo igjen. Ja. World Design. Grafikken på topp. Grafikk er på topp, ja. World Design tar du ned. Også sounden? Nesten på topp. Nesten på topp, ja da. Og da er det vel på tide at grafikken går til, ja, også Donovan Reed får ikke den. Den går til Crystal Lynch, og så kan vi gi Bjarne den da. Darwin. Da har vi gode management i hvert fall. Så da får vi håpe at dette her blir en kjempehits da, siden vi legger det ut på egen kappe. Oi, du ser at hypen den begynner å gå opp, men det ser ikke ut som vi slår noen rekorder da. Det er jo litt trist. Ja, men det blir en suksess dette her. Ja, du tror det? Ja. Ja, men det er jo lov å håpe da. Wrecking & Hacking solgte nesten 2 millioner unit, og vi tjente bare 2 millioner på det. Så $1 per spill. Ja, men vi tjente noe for penger. Ja, men vi brukte faktisk markedsføring på det. Vi kjøpte jo en stor bod. Det gjorde vi da. Så at vi tjente faktisk fint lite på det spillet. Da føler jeg meg nesten litt lurt, jeg. Ja, nå har vi i hvert fall gjort det. Da har vi gjort det, da, og ja, vi fikk noen perfans, da. Så med 90-89 hype, så legger vi ut et nytt spill. Ny rekord på teknologifronten. Vi får en great combo også. Og da får vi sikkert good management, ja. Og da har vi levelet opp både her og både der. Dette her går jo flunkende, Bjarne. Og så var det noen som fikk lønnspålegg da. Det går ikke flunkende. Og så kan vi ta minigames, men det er vel kanskje ikke så interessert. Nei, skal vi se, er det noe vi kan researche før vi lager en ny game engine? Vi kan jo ta video playback, og vi kan jo legge til minigames så vi har det da. Ja, det er jo sikkert koselig. Vi trenger jo ikke steering wheel i hvert fall, det gjør vi ikke. Så, Billy B Business. Oi, jeg så en 10-er. Og en ny av dette her! Big Billy Business er et fantastisk... Almost perfect! Det rakker den, Bjarne! Outstanding achievement! Å fytte rakken, dette her blir jo en kjempesuksess! Ja, det var bra vi markedsførte det litt da. Vi skulle nesten ha gjort det litt mer. Det skulle vi nesten gjort. Ja, det skulle vi. Da hadde det vært 4-10-ere. Ja, vi hadde i hvert fall fått mer salg. Det hadde vi. Ja, men oi, vi har allerede nådd... Oi, vi har allerede tjent 3 millioner, og vi kommer i hvert fall til å selge 500 000 av dette her. Det blir topp. Dette blir veldig topp, skal jeg si det. Så, nå må vi kanskje mobbe litt dommer, ikke det riktig? Jo, dommere, ut med dommer og inn med kua, jeg egentlig har aldri skjønt det ordtaket. Hva betyr det egentlig, Bjarne? Kua kan gjøre en bedre jobb enn dommeren. Er det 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 skal bety? Å ja. Ja vel. Det var en av treneren gikk bort til dommeren, takket for kampen, og sa «Dette var jammen en bra kamp!» Og så svarte dommeren «Syns du virkelig det?» Han var tydelig smigret, og så svarte han treneren «Ja,
Skulle ønske du kunne sett den. Åh, litt vennlig mobbing, det må vi nesten bare godta. Det må vi tåle. Ja, det må vi tåle. Skal vi se. When I started playing Big Billy Business, I had no idea what I was in for. I was positively surprised to see the level of polish that went into the underlying game engine. The effort really paid off. A stellar effort by Big B Entertainment. Så kanskje vi greier å selge millioner av dette. Vi tjener i hvert fall mye mer penger enn når vi hadde publishing deal. Det gjør vi, ja. Ja. Det var like greit å lage. Ja, det er helt rett, og vi tjener en god del fans også. Vi har snart nådd 200 000. Og da er det vel egentlig bare å begynne å planlegge en engine, da. Ja, hvorfor ikke? Det er her det, tenker jeg meg. Det er vel Create Custom Engine. Og da skal vi bruke 3D Grafikk 2. Det blir bra. Det blir veldig bra. Og i stedet for mono så tar vi lyst til stereo soundtrack. Og så legger vi til branching og advanced cutscenes. Og så legger vi til multiplayer og video playback. Og så legger vi på character progression og dialog 3, easter eggs og EI kompanjonger og dag og natt sirkel. Det kommer til å koste $720,000, folkens. Og minigames, det glemte vi. Ja, og da har vi lagt til alt vi har lyst på, eller hva, Bjarne? Ja, det har vi. Og da er det vel egentlig bare å finne på et navn, da. Og nå har vi Ground Zero, og hva skal den nye hete? The Big Tower. Tower of... Vent. Big Tower of Power. To utropstegn, vi har ikke plass til mer. Big Tower of Power, the new game engine by Big B Entertainment. Og den kommer til å 465, dette kommer til å ta litt tid, folkens. Nei, men det kommer til å være verdet. Og Big Billy Business, det solgte faktisk over 1 000 000. Det er jo kjempekoselig. Kjempegod del penger på det. Det gjorde vi, og nå får vi en ny game engine, dette her. Åh, dette her blir toppstemning. Da kan vi begynne å lage sequels. Det blir bra. Det blir veldig bra, skal jeg si det. Vi kan ha en stor bod, men det er ikke noe poeng. Jeg tror ikke vi rekker å begynne å designe et spill. Nei, jeg tror ikke. Så vi får bare en liten bod, da. Jeg tror faktisk ikke vi vil rekke det. Og det er ikke noe poeng å markedsføre noe som ikke er der. Nei, det blir litt dumt, det. Eller kanskje vi hadde rukket det. Ja, ja. Vi hadde faktisk rukket det. Ja, ja. Men du lever og du lærer. Skal vi ha en sequel, da? Det gjør vi, ja. Og da... Hva har du lyst til å lage sequel på da? Et av de toppspillene våre, eller? Kanskje vi skal... Ta et med mange fans, eller hva? Ja, vi må nesten ha en med litt fans. Ja, hva var den største hiten Final vi hadde? Final Glory, var ikke det populære? Det var Spooning with Danger, husker du det, ja? Da blir neste Spooning... Fantasy Adventure Game var det. Og så hadde vi, nei det var ikke så mange fans, det var Spooning, og så hadde vi Billy Bidrag Hjem, hadde en del. Hadde ikke vi planlagt en Spooning sequel? Jo, vi hadde vel det. Hva var navnet på den da? Spooning Together! Spooning Together! Åh, ja det var det ja. Hvor hadde du lyst til å legge det til på? Vil du ha det på PC, eller på Playstation, eller? Det blir jo ganske dyrt med Playstation da. Det har du rett til, PC er det billigste valget. Ja. Så da blir det opp på Tower of Power. Åh, ja da. Skal vi lage et stort spill? Vi har bare 200 000 fans da. Vi tar medium. Vi tar medium. Og vi tar vel E for Everyone. Jep. Fantasy Adventure, og det skulle hete Spooning Together. Ja. Det blir bra det. Det blir faktisk, det er som en lur titel det. 3D-grafikk versjon 2. Dette blir toppstemning. Nå virker det som en trenger ferie allerede, de to, ja. Det er jo litt dumt da. Det er veldig dumt. Men vi har Fantasy Adventure, og da trenger vi kanskje en stor historie da. Vi trenger en kjempehistorie. Ja, og så litt mindre gameplay da, eller? Og så ned med engine. Ja, den må kanskje helt ned den. Og kanskje vi skal legge på... Vi trenger vel kanskje ikke advanced cutscenes. Vi kan ta simple cutscenes der. Ja, vi kan ta det. Ja, save game er greit. Multiplayer trenger vi ikke. Og vi trenger ikke character progression. Jeg tror
Jeg tror dette her holder. Vi kan legge vekk den da, og så legger vi kanskje på character crunchen. Siden vi har stor historie, skal vi ha playback? Video playback? Ja. Ja. Men det går jo på engine da. Ja, ok. Multiplayer kan vi legge til da. Det er koselig. Det kan vi. Ja, siden det er dataspill så er det kjempekoselig. Og da hopper vi videre da. Jo, men da fikk vi reklame for Spooning Together, men det var en liten bord da, så det blir ikke så mye. Ja, ja, men det hjelper jo på. Det hjelper jo på da, vi får bare ikke så flyktelig mange folk der. Du ser, den er overbefolket allerede. Ja, men det er fortsatt 230 000. Det er det, men jeg tror ikke vi kommer inn på toppbordene, nei. Så, men vi får litt hype da. De ser jo at dette her kommer til å bli en kjempe... Åh, det er ikke på Gameboyen lenger, dette nå er det dataspill. Det er topp. Mhm. Så hva tenker du, Bjarne? Jo, jeg tenker at dialogen er viktig, siden det er stor historie. Hva med Artificial Intelligence? Den driter vi. Level design da? Litt mer. Ja vel. Og da trenger vi ikke noe det. Vi kan legge til noen sånne easter eggs da, det hadde jo vært koselig. Det er kjempekoselig. Ja, det er jo det. Bare sånn, ja, kanskje du kan få sånne easter egg der hvor de spawner med tre personer og ikke bare to. Ja. Det hadde kanskje vært litt for grovt. Det hadde vært grovt, ja. Og nå kom Sega Dreamcasten ut på markedet, folkens. Den driter vi. Ja, kanskje til og med på den. Oh. Uffa meg, folkens. World design, tar vi topp. Og grafikken? Ja, nei, world design. Ja, jo, litt mer på grafikk. Hva med lyden, da? Den driter vi. Tritre lyden på et adventure game, ja, ja. Men vi kan jo legge til stereo-lyd på den da, i hvert fall. Ja, det kan vi faktisk. Ja, og da ser det ut som vi får good management, så er det bare å pøse på da, folkens. Ja, kvifor ikke. Kvifor ikke. Ja, ja, har du en kjærlighetsvits da, eller noe sånt da, siden vi... Ja, det er jo en familievits på en måte da. Ja, da... Det er en far som snakker til sin sønn. Spør han, hvor skal du da, gutten min? Ja, jeg skal på butikken. Nei, han svarer, jeg skal på fotballkamp og se Vålerenga. Åja, ja, jeg skal se Vålerenga-kamp, jeg, pappa. Og så svarer faren, det er sikkert moren når de vinner. Og da svarer gutten, jeg vet ikke, jeg har bare fulgt det i 2 år. Ja, fordi de vinner ikke så ofte, de. Nei. Ja, ja, hvordan går det med Brann da, Bjarne? Jo, det er toppstemning, det. Ja. Ny trener nå. Åh, har dere fått ny trener allerede? Ja, en sånn svensk topptrener. Ja, gjør han det bra da? Ja, det var snakk om at han skulle bli ny svensk landslagstrener, men nå gikk han jo til Brann. Ohoi da. Ja, det er jo sikkert... Det er spennende, dette. Det kan være koselig, det. Ja, det er kjempekoselig. Og da virker det som Bjarne har lyst til å ta seg en liten pause, og mens med det så kan vi se om vi kanskje får en 10-år. Oi, oi. Vi fikk en 10-er, Bjarne! Vi fikk enda en 10-er, Bjarne! Best of its kind! Luke, kan vi få 4 10-ere? Outstanding achievement! Det var bare 1 10-er til. Nei! Det er alltid all games. Men har greid å få 4 10-ere før, Bjarne? Nei, det har vi ikke. Jeg har. Og du, ja. Ja. Alle spillene jeg spiller jeg ikke med deg, vet du. Nei. Litt utro må man være også. Ja, av og til. For å holde forholdet litt sånn der krydret, eller spicy, som de sier. Ja, det ble... Ja da, technical invention også. Bra, bra. Super. Topp stemning, alle sammen. Topp stemning. Og med det så tror jeg kanskje det er på tide å kanskje avslutte med en vits, hva, Bjarne? Ja, nei... Har du en vits, kanskje? Den er så grov, så den vil jeg ikke si. Jo, det er jo de som er koselige. Ok, hva er det smarteste som har kommet ut av en jentes munn? Jeg vet ikke, er det noe smart som har kommet ut av da? Einsteins kuk! Men det er sikkert ikke noen jenter som ser på dette uansett, så... Jo da. Nei. De synes bare det er koselig. Ja, ja. Men uansett, da sier vi at det var alt for denne gang. Tusen takk for at dere fulgte med, og så ha det bra, folkens. Og så snakkes.